Formera bilen så här. Vad var det? Vad sa du? Hvis du blir stoppet av politi, og så gjør du sånn. Og førekort? Henrico, no problemas! Drive, drive! Hvis han stopper der nå, han ser du, hei! Jeg er advokat, og så er jeg som en lærer. Nei, jeg er jo for lei for deg. Det er ikke noe med purken i det. Du må ha med deg. Skal ligge i dashbordet, eller? Ja, ja. Vi skal gå litt gjennom noen greier i dag også. Dette er fra treninger, så etterpå så kommer litt video, eller litt bilde, ikke bilde, men tegninger. Det er det vi skal gjøre, vi skal ha oppspillsgreier. Da må vi følge med. Vi skal gjøre det på feltet, men det kan være en fordel å få med seg noe herfra før vi går. Så vi ikke må begynne helt på skreks når vi starter der. Mye mer aggressive. Her er vi 3-2. Det er bra forsvarsspill i posisjonering, men det er dårlig forsvarsspill i aggressivitet. Her også. Større aggressivitet her og på andre siden, men posisjoneringen er bra. Vi må få opp den galskapen. Vi skal ta frem ballen. Vi skal ikke drive og skyve frem og tilbake. Dag 1. Let's go! Dag 1! Skylda mi da. Hæ? Skylda mi da? Nei, ja, nei, men den... Ah, glemte jeg noe, sa skylda mi. Det viktigste er det her. Teamwork makes the dream work. Det er gruppepress her. Åsson, har du en? Nei, den er på ryggen. Det er på ryggen. Det er bra. Ja, det er bra. Få den gangstringen da. Ole. Ole Brom. Det var Ange. Penneren, vet du. Nei, fem på vei. Philip. Det var deg, ja, Philip. Han må opp igjen. Ja, hva skal du gjøre? Kjør. Kjør fem på vei. Det er godkjent. Markus. Ta inn, ja. Samme med deg. Jeg må godkjenne det, sånn. Ja, han har muskel. Flott. Mikkel. Ja, gutta. Da kjører vi sånn her. Cavani. Ja, det er fint. Nå kaller du den Cavani? Ja. Yes, bra boys. Ned her. Opp i jogg. To røkker. Vi har skjørt litt, dere. Det er så skal mulig, men skrur det ikke nå. Hæ? Hva er det? Hva er det? Hva er det? Hva spiller du? Hva spiller du? Jeg var bedre enn jeg kjedelig. For en ball, det er jo faen ikke vanskelig. Nei, det var sånn kommentar, jeg. Har du spilt fotball, du? Nei, han har sånt i bunkeren på... Sånn, ferdig. Isef, så den? Da var jeg hjertet på meg, Isef. Hørte han ute til resten av turen. Litt håp. Nøye i første berøringa nå. Hurtig mellom touch og passning. Begynn å skru opp tempo litt her. Adrian, vent litt, vent litt. Du står ute, og han slår deg en ball. Da er det på vei inn. Da skal du være her. Her inne. Og så tror vi det. Han må jo også være spillbar, og han får ball inn i mellomrommet her. Du må komme inn tidligere, selvfølgelig. Fra seine. Og når Adrian har ballen, så bare går det. Vi må leve mer og mer. Det er helt stille når det angrepet går. La seg ut! Banke ut! Ikke jogge ut! Gjør ting ordentlig! Når du får ballen her, så gjør det bare spille opp et førstetørs rett fremover. Hvor fikk han slå med venstre. Det er litt inn i rommet. Vi vil helst ikke ha det skur den veien. Vi vil at vi skal skru inn mot ballen. Tempo i ball! Det er overslået. Det er fint. Det er fint. Det er fint.
Her er Rasmus! Gå, Edvard! Gå! Vinner, vinner! Kom over! Bra ball! Bra ball! Bra ball! Nei, sin da! Harry! Vinner, vinner, vinner! Edi! Kom, Mikkel! Du kjenner opp! Det er glad på steg opp! Ta nå! Jeg med! Yes! Ah!
Hva snakker, Carlo? Filippo! Filipp! Jeg vil dele med springen etterpå. Og Filipp! Nei! Oi da! Ja da! Ja da, Filipp! Roar etter oss her! Jeg har ikke helt annet. Å, det løper! Yes! Ja da! Det løper! Det er 20, 40, 60! Nå må vi bestille det hjemme til Singapore. Hallo! Hallo! Det er litt slutt av bort. Gøy! Det er litt svar fortsatt. Nei, det er helt nøy. Ja, det er toppnivå, ja. Det blir bom. Hallo! Ikke nærheten. Jeg gjør det der bedre. Vi måler på treningsleire. I Europa. Den er fin, altså. Den er fin. Close doesn't shoot the rabbit. Rabbit. Her, ja! Keeper! Keeper som er sånn. Du får ikke 12 meter på muren da, Carlo. Jeg tror keeperen var god. Ja, men muren står jo alt for langt unna. Du får ikke mer enn 7 meter. Drekker han med deg bak. Kjetil, hva var det du gjorde? Jeg traff mål. Jeg begge gjør det. Kø er motsatt, gjør det tilbake. Der, ja. Litt lavere. Treff mål, Per. Treff mål, Per. Det viktigste er det. Du har feil vink hvis du har et dårlig vinkel her. Gjeng til! Stille mål. Det er dårlig den veien der. Jeg får heller ikke kraft til å batte. Dette var jo treningssalt. Tilløpet gjorde at du kunne se begge hjørnet. Da har du overtaket. Og kjem nøye den elementen der, Henke. Ja. Oh, ja. Nei! Jeg var der.